Det er grytidlig om morgenen, men Alexander har allerede vært våken i flere timer. Han har begynt å jobbe på bakeri før skoletid for å tjene penger til russebussen. Jeg jobber her 3 ganger i uken, og i tillegg så jobber jeg 4 kvelder i uken på 7-Eleven, og da tjener jeg akkurat 60 000, som er det vi skal betale hver. Men all jobbingen og slitet, det er jo verdt det, for pengene investeres jo tross alt i de 3 smudeste ukene i livet, så det tåler jeg. Dessuten så følger det jo visse frynsegode med jobben her. Per vakt så får jeg ta med meg enten en muffin eller en bolle. Så det er smoothie. Jeg pleier å velge, nesten alltid å velge bolle. Så her for eksempel så er det AIS-tarser, Gostar, som er viktig. Preteritumsformene må fokuseres litt mer på. Wenche fikk overraskende ansvaret for andre klasse spansk 2, og får nå en brief av den avtroppende spansklæreren Aina. Da har jeg gjort slutt min første spansktime om 3 kvarter. Og det blir jo interessant da, i og med at jeg ikke kan kløyva over spansk. Og sånn er det. Vet du, Åge og jeg, vi er jo en del i Benidorm, så jeg skulle kanskje tenkt at det kunne hjelpe meg nå, men altså, det sier hei til resepsjonisten på hotellet i Benidorm, vet du, så svarer han på svensk, vet du, høy av Norge, svarer. Så det er ikke mye å plukke opp. Og lurer de på, så, er det jo, så spør de deg. Det gjør de. De spør mye, altså. Ja, de spør veldig mye. De er kjempeivrige. Så. Nei, men da får jeg si takk skal du ha for tipsa, så får jeg gå og forberede meg til timen. Ja, buena suerte. Lykke til, Wenche. Takk for det. Ja, nå får det briste eller bære, altså. Spansklæreren, Wenche til jeg. Dere, i denne timen så gjør vi det sånn at dere går sammen i par, og så kan dere sitte da og prate litt med hverandre i den parra, på spansk da. Kan prate om hva som helst altså, om det er et eller annet dere gjorde i går, eller et eller annet artig dere har sett på TV-en, eller whatever. Og så gjør vi det sånn at jeg bare går litt rundt og lytter, bare for å slett kartlegge litt hvordan dere ligger an da i spansk. Så da er det bare å sette deg i gang og bare prate med hverandre. Ja, til vei. Bra. Forløpig så går jo dette overraskende greit, altså. Det er det som er mye greia med moderne skolen, vet du, at det er tavleundervisning og læreforedrag og sånn, det er ikke helt stuerent lenger, vet du. Så jo, men i dag så er jo lærernes viktigste oppgave er jo å sette i gang arbeidsprosesser, altså. Og ja, akkurat det er jo jeg faktisk ganske god på, da. Så det ordner seg. Vaktmester Gunn Merete liker best å holde seg alene på kontoret sitt i pausene. Hei! Du, jeg har med bladet ditt, jeg. Oh. Takk for lånet. Ja, bare hyggelig. Bare et sånt legg der på bordet der. Så. Har du biljardbord? Så kult! Ja, det er at jeg tar et slag mellom slagene. Stilig. Yes. Så. Du spiller du også, eller? Ja, vet du hva? Jeg er gammel klubbmester, jeg. Du er det, ja? Mm. Ok. La meg gruse deg et slag, ja. Hei! Hei! Yes! Yes! Du kan det, ja. Ja, jeg sa jo det. Ja, jo, sorry. Fra før så har jeg mest mannekompiser, liksom. Jeg vet ikke helt hvorfor, egentlig, men det bare er sånn, liksom. Så Janne er sånn... Ja, kanskje det nærmeste jeg kommer med en venninne, sånn sett, da. Men du, ta et slag en gang. Okay. Ja, bare se hvordan du slår.
Ja, nettopp, fordi at der var du, ikke sant? Der var du litt nølende. Så hvis du tar litt mer sånn kontantslag, okay, så blir det en renere treff, og da ja, prøver jeg en til. Den var klar, ja. Ja, skal vi se. Vise litt grann. Så må du bøye armen litt ned. Og så der, ja. Du må ta den andre vei. Litt lenger ned. Sånn, ja. Der. Og så hvis du... Oi, bare... Sorry, jeg fikk noe i halsen som bare ble satt ut. Sorry, okay. Eller sånn. Ok. Men du, takk for spillet da. Jo, bare hyggelig. Det var kjempegøy. Yes. Mm-hmm. Jeg tar lunsj nå. Skal du være med ja, på personalrommet? Ja. Ja? Ja, ok. Jeg dropper det. Ble litt vel mye folk. Ja? Er det riktig å si Tovera Tanta Prisa? Ja, det... Det, du, akkurat det, altså, det synes jeg at du skal prøve også å finne ut av selv. Men man ville vel sagt Maria Estara en casa? Er det ikke Maria Estara en la casa? Ja, det er... Nå er det veldig mye hender, altså. Vær så snill og ta ned de hendene der, altså. Bare... Fra nå så gjør vi det sånn at når dere støter på et problem i spansken, så tar dere det som en utfordring, og så prøver dere å løse det på egen hånd, uten å nødvendigvis dra meg inn i det, altså. Du må jo feile deg på en eller annen måte. Du er jo som lærer. Herregud, det her er jo bare helt ute å kjøre. Dere! Hold tåta på dere litt, altså. Hør nå, siste 20 minutter da, så synes jeg dere har gjort dere fortjent til en spansk hangman på tavla. Ja. Og da kan du være hangman-sjef siden du er så jævlig ivrig, altså. Ja. Lykke til med det, så ses vi i morgen. Ha det. Alexander og resten av russegutta er samlet for å fordele arbeidsoppgaver til russebussen. Vi må begynne møtet. Mye å ta opp. Blant annet vi har fått nytt medlem på bussen. Han heter Sturla. Hallo, boys. Jeg kan bare hilse på dere senere. Gjør det, så kommer vi oss videre. Det er jo ganske mange oppgaver som skal fordeles når man skal lage tidenes buss, liksom. Heldigvis for meg så har jeg allerede økonomisjef, så jeg har sånn sett tatt min del av ansvaret. Og dessuten så får vi vist et nytt medlem på bussen i dag. Han må nok regne med å få en del skipoppgaver siden han er ny. Vi skal ha vakthold på bussen om nettene. Altså sove der, passe på bussen. Så er det noen som er keen på det? Noen som... Kan jeg bare skyte noe raskt før vi fortsetter? Ja. Jeg har klart å hukke oss opp med en jentebuss. Som er kine på Kongsvik Kjepp. De heter Huga Troopers Cougars. De ligger uansett på rygg og er single og kine. Da sier du sånn. Ja, nå altså, jeg er Sturla damesjef. Da ser det faktisk ut som at Alexander ble vaktsjef, da. Men det blir jo på en måte litt sjef, for jeg er allerede økonomiansvarlig. Det er mange som har to verv. Du må ha muligheten til å kunne gjøre to jobber, sånn som altså, jeg er jo konsept- og fyllersjef, ikke sant? Men sånn, Eirik han er snes- og dongansvarlig, ja, ikke sant? Så da må det jo være mulig for deg å være økonomiansvarlig ja, og vakthold, ikke sant? Greit.
Veldig bra. Eller da hadde det vært veldig fint hvis vi kunne sette opp vaktlister nå, her og nå, egentlig. Så hvis noen kunne melde seg til å ta første natten. Det er jo noe alle gutta må gjennom uansett, så det er bare digg å være ferdig med, liksom. Dessuten så er det jo verdt det når man er på den feteste bussen. Jeg vet om mange folk som ville gjort hva som helst for å være i min posisjon nå, liksom. Så, og denne natten er jo glemt når vi står på Tryvann med pokalen og årets buss i hendene. Så det eneste som er kjipt er at jeg får ikke jobbet i kveld eller i morgen tidlig. Så jeg blir rett og slett nødt til å ringe og melde frafall. Ringe til 7-Eleven først. I dag skal Steinar ha elevsamtaler, og han vil være så godt forberedt som mulig. Elevsamtalene skal være noe som elevene gleder seg til. Jeg vil at de skal føle at det er en helt vanlig samtale, hvor den ene tilfeldigvis er læreren til den andre, liksom. Så her står det Hansa, Larsen, kino med gutta på Saga kino. Da kan vi prate litt skit om filmen han så. Ikke sant? Tiril, Lissens tur i Hanna, ja. Det er mange lærere som kun fokuserer på det faglige. Men det er en sånn type lærere som liker å se hele mennesket, da. For de er jo ikke bare elever med karakterer og fraværsprosent og bla bla bla. De er sosiale vesener med venner og hobbyer og kjærester og hormoner. Og alt det der føler jeg at det er mye plikt som lærere å følge med på, da. Karianne Nilsen. Steinar Enoksen. Hjerte. Det er jo meg. Den er verre, altså. Men sånt må man faktisk regne med. Det er jo en kjent sak at kvinnfolk tenner på er svak for autoritetspersoner. Så, i sånne situasjoner så er det jo bare ekstremt viktig da, at jeg som lærer opptrer profesjonelt. I hvert fall så profesjonelt som overhovedet mulig. Etter aksjonen på juleballet har Tua og Frikk hatt lite kontakt. Men Frikk har fått et nærere forhold til klassevenninnen Ragnhild. Det at han velger å gå minste motstands vei, hva er det med meg å gjøre? Han er en værhane, så han får kose seg med værhøna si. Jeg føler en nærmere relasjon til det treet her enn til mennesker. Det er deilig bare sitte inntil denne kloke, gamle furua og bare være et likegyldig vitne til en idiotisk verden. Hei, hvorfor tar du en sånn stygg plastgreie og henger på treet? Det treet skal felles. Det skal felles? Ja. Som i hugges? Ja, det skal det. Nei. Jo, det må sitte på. Det skal felle det treet. La den sitte på. Det skal ikke få sitte på det treet. Så den tenker jeg vi bare tar. Takk for den, men nei takk for dette treet. Det skal ikke felles. Jørgen, du må stoppe han der. Han sier han skal hogge treet. Ja, han skal det. Hvorfor det? Fordi vi skal utvide parkeringsplassen over sommeren. Skal du felle treet for å lage parkeringsplass? Altså, du av alle mennesker, Jørgen, kan ikke godta det her. Du må stoppe han der gale mannen der. Det er mitt forslag, Tuva. Ditt forslag? Og det er bare et tre. Det er bare et tre. De ordene der skal du få bite i deg, Jørgen Grønne Krokstad. Okay. Judas Jørgen. Ok. Mm. Ja. Hva vil vi ha? Fellingsstopp og trær i skolegården. Når vil vi ha det? Prompte, prompte. Når vil vi ha det? Prompte, prompte. Hva vil vi ha? Fellingsstopp og trær i skolegården. Når vil vi ha det? Prompte. Kine og venninnene har fortsatt ikke snakket med Madde etter den store krangelen.
Det har ikke vært noe vits å snakke med henne, liksom. Alle vet at hun er skyldig. Jeg så henne på fersken, liksom. Med tunga langt ned i magen på kjæresten til benet, liksom. Eller ekskjæresten, da. Hun har vært sinnssykt drit mot Graff, og alle har skikkelig kaldfront mot henne nå. Og det er skikkelig trist. Det er utrolig trist. Men samtidig, nå er jo vi i Tre Kløver igjen. Vi er closere enn ever, liksom. Og vi skal på språkreise uten Madde som en klump rundt foten, liksom. Og det blir jo skikkelig chill. Og vi føler jo å ha blitt mye mer modnere gjennom dette også. Så, vet du, ja, kanskje det er noe i det du sier om at alt du ikke dreper gjør deg sterkere. Kine skal ha elevsamtale for å bli oppdatert på hvordan hun ligger an i engelsk. Kine, hvordan synes du det går da, sånn faglig sett? Jeg synes det går kjempebra. Jeg er ikke helt enig med deg der, altså. Er du ikke? Nei. Ja, men ok, du skal få lov til det. Man har rett til manns egen mening. Nei, men du står faktisk i fare for å stryke i flere avgangsfag, du. Ja, men det gjør jo ikke noe der, for jeg skal ikke ha de fagene neste år uansett. Nei. Så, men vet du egentlig hva det innebærer å ta et avgangsfag? Det betyr at det er et fag som man er ferdig med, liksom. Som skal gå ut, liksom. At det skal gange av, da. Ja, men ikke skal ha det mer, da. Du skjønner hva jeg mener? Altså, et avgangsfag, det betyr jo først og fremst... Nei. Slå den. Hæ? Den telefonen skal være avslått. Det er Graff. Avgangsfag betyr at den karakteren du får i år blir stående på vitnemålet ditt. For alltid. Og det gjelder selv om du stryker også. Dersom du stryker i mer enn to avgangsfag... Vet du hva? Sorry, jeg må stikke. Vet du hva? Det er et spørsmål om liv og død, så jeg er nødt til å stikke. Hva skjer? Ok, det er en veldig lang historie, men Madde, ja. Hun var skikkelig hore, fordi hun klinte med Gjøra som er sammen med Benny, mens hun er sammen med Graff. Og nå er Graff kjempedeppa og trenger trøst, liksom. Så det er kjempemørensig, så jeg må stikke. Ok? Ha det! Her! Slå denne! Ta en dudel. Yeah. On the house. Bare for synes. A doodle a day keeps the doctor away. Bare ta. Ja, nå er det hun Karianne som er neste mann, da. Så nå er det bare å ta på seg den profesjonelle hatten her, altså. Nå gjelder det å trø varsomt og ikke gjøre ondt verre. Men ellers da, hvordan går det sånn sosialt? Jo, det går fint, det. Mm. Mm. Det er ingenting som plager deg. Alt er greit, liksom. Ja. Karianne, du må huske på at jeg har taushetsplikt på de her samtalene. Så alt som blir sagt her, det blir mellom oss. Du hadde jo et brudd med typen din her i høst. Sa vi ikke det? Jo. Men hvordan går det med kjærligheten nå, da? Ja, det er ikke så veldig gøy å snakke om, men jo, kjærligheten er litt vrien, liksom. Men jeg er egentlig ikke så komfortabel med å snakke om dette, virkelig. Ja, Karianne, dette er ingenting å skamme seg over, altså. Du er ung, du er full av hormoner, og du er faktisk ikke den første som er tiltrukket av en autoritetsperson, altså. Samtidig så er jo dette noe som aldri kommer til å skje, Karianne. Det vet jo både du og jeg, altså. Og så ser du, herregud! Jeg har jo tenkt tanker selv, ikke sant? Mange ganger, liksom. Og hvem vet om en liten stund, når situasjonen er litt annerledes og sånn. Stein, hva er det du prater om nå, egentlig? Vi er venner på Facebook. Jeg så statusoppdateringen din. Og det var ikke... Herregud, så flaut. Det her er ikke flaut. Stein, det var en face-rape. Rape? Steiner, noen logger seg inn på profilen din og skriver noe uten at jeg vet om det. Sånn at de misbruker kontoen din, da. Ja. Så det er ikke du som skrev? Du er ikke sånn sett? Nei. Og det er du helt sikker på, selvfølgelig. Jeg er helt sikker på det. Nei, men ok. Vet opp. Det er ok.
Ja, men da var vi vel gjennom det vi skulle, Karianne. Apropos den taushetsplikten som jeg pratet om, jeg kommer definitivt til å overholde det, for å si det sånn. Og det går egentlig begge veier, altså, hvis du bare ikke... Ja, men, det er fint. Ha det bra. Hei. Hvordan går det med deg? Det går bra. Jeg bare orker ikke å snakke med Madde eller Ørja, så jeg bare tenkte å høre med deg hva som egentlig skjedde. Da tok Madde på ferskenen i å backstabbe deg eller noe. Jeg vet ikke, jeg vil kanskje spare deg for de mest detaljerte detaljene, liksom. Men da jeg så det i hvert fall, så klinte de noe sinnssykt, liksom. Og Madde lot Ørja ta henne på puppen. Jeg tror de har holdt på drit lenge. Det så i hvert fall sånn ut. Kan godt hende de har hatt seg. Ja, jeg sitter i hvert fall pris på at du sier sannheten. Da. Ja, ja. Men vet du hva? Ikke tenk på hun. Fordi, vet du hva? Du fortjener bedre. Du fortjener en jente med ekte verdier. Ja. Jeg er i hvert fall ferdig med jenter på en god stund nå. Nei! Nei, men vet du, du må ikke si det, Graf. Vet du hva? Det må du ikke si. Se på meg. Vet du hva? Det kan godt hende at drømmejenta er nærmere enn du tror. Du trenger en god klem, du. Når Gud åpner en dør, så lukker han en annen.